Taxi-making. Look in there, three chauffeurs, don't back it on three chauffeurs. Oh, okay. Men out of flax, don't fix old firma. Put your overtook on the tank station there. Huh? So, then I'll have a tea, yo. Whatever. Now we have. Yeah. Nå var vi ikke camping, det er jo Danmarks største camping. Ja, ja. Det er jo 150 ytter der. Sommerhytten og jævla tværhytt. Ja, det er mange, der ligger fast dernede. Ja, det er mange, der ligger fast. Er det der ikke der i ansøg? Ja, det er vunnet står i hvert fall. Bilen står der. Ja. Så står jeg her nå. Her står det mest campingvogn og bil. Ja, det er Ronny. Den er åpen der. Ja. Og det er vogna. Og de vognene her og den bilen. Ok. Men hvor lenge er det du er? Ja. Ronny! Sitt av fint. Gi meg det her. Nei, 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 nei. Yeah.